På tide med en ny Lyden av. Og i dag er det lyden av Amalie Olsen, også kalt Amelie Ulse på fransk. Og denne dama er der oppe. Hun har det som trengs for å toppe YouTube-listen i Norge gang på gang på gang. Hun gønner på, jobber hardt. Dette er bra. Hun fortjener en låt. Lyden av Amalie Olsen. Let's go! La oss starte der hvor vi alltid starter. Bortsett fra forrige gang. Da startet vi ikke her i det hele tatt. Så ja, nå er det tilbake igjen. Dette lille lykkehjulet. Trap. Boom bap. Lo-fi, hip-hop eller koselig blip-lap. Trap er trap. Boom bap er liksom klassisk hip-hop-bit. Lo-fi hip-hop er litt sånn det samme, men det er det som er på den her lo-fi hip-hop-kanalen her på YouTube, som bare streamer det hele tiden. Koselig blip-lop, det er bip-bip-bip-bip-bip-bip-bip-bip-bip. Og det har vært så gøy å lage EDM-aktige ting at jeg må bare slenge EDM-en der også. Skal vi bare spinne, eller bros, og se hva som skjer? Ok, dæven, dette er lenge siden jeg har lagd rappe-beats. Hva er liksom boom-bappa? Boom-bap-rhythm. Finns det et eksempel? Boom-bap-rap-beat. Er det boom-bap? Nei, fuck it, vi går på splice. Vi lar splice hjelpe oss i denne sammenhengen. Boom-bap. Jeg må uansett begynne å bruke flere looper, så jeg finner noen looper her nå. Det her er det jeg føler boom bap er i hvert fall. Greit, da skal vi ligge i det landskapet og Amalie Olsen det her merker jeg, det var skikkelig ukomfortabelt. Lenge siden jeg har lagd sånne type ting. Føler boom bap, hiphop, lo-fi, shit, der er ofte preget av sampling av gamle låter. Jeg føler ikke jeg kan gjøre det. Da blir jo videoen bare demonetiset med en gang. La oss starte i andre enden. Eller la oss starte i samme ende vi egentlig skulle starte uansett. Finne Amalie Olsen lyder og bilder. Fordi vi skal resynthesize trynet hennes, eller hele kroppen hennes. Og vi skal lage et imaginary soundscape, sånn som vi alltid har gjort. Wow, var det noe galt med den ølen her? Imaginary soundscape time! Jeg valgte ut et nydelig bilde her. Og det er dette. Dette oppsummerer Amalie, sånn som jeg føler hun er. Livlig, sprudlende, kule retro-kamera-filter på mange av bildene på Instagram. La oss se hva Imaginary Soundscape har å si om dette. Dette er alltid veldig spennende. 3 × 5 1 4 4 Det er jo helt fantastisk. Jeg skjønner jo ikke en dritt av hva som skjer her, men jeg så vel en bil i bakgrunnen. Nydelig var det. Å bruke det, det skal vi. Da er vi i DFL Studio og tar livet med ro. Jeg bare tok og fant noen loops på Splice, jeg. Jeg har nå bygd en loop ved å smashe sammen og legge effekter på følgende 4 loops, som jeg klipper litt for at de skal passe opp på hverandre. Denne, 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 som er litt mer heavy hitting, min favoritt, og litt sånn hi-hats. Sammen hører det sånn her ut. Litt sloppy og rotete, sånn som jeg har et inntrykk av at boom bap skal være. De ligger her i mikseren min. Sender jeg alt det her til den som heter loops. Fjerner litt bass og øker litt høyfrekvens. Legger på litt støy av ymse slag. Og en liten luring som heter effekttriks. Hvor jeg bare gjør noen sånne små luretriks da. Uten effekter. Med effekter. Den slutter. Det er liksom på slutten av hver strofe, det er den lille, hva heter den, vinyl, det er sånn en tape-stop. Liker jeg litt, da har vi et eller annet å ta utgangspunkt i. Jeg så han som vant Jonas Aden sin remix-konkurranse. Han brukte masse loops, bro, og han var pama flink. Ere enn meg. Men det handler ikke om å være flinkest. Det handler om å kose seg med musikk, eller hva? Nå har jeg en rap. Den kommer i dette prosjektet her. Jeg føler nå at den må be. Unnskyld. Jeg mener så ettertrykkelig at jeg har hørt Amalie rape på video, men det klarte jeg ikke finne. Det handler om å være sloppy og gjøre ting unøyaktig.
den vokalen der, slenger den inn I loops mixertracken for å få på litt av de effektene. Jeg har ikke vist dere hvilke videoklipp jeg har valgt. La meg gjøre det først og sist. Jeg mistet det andre minnekortet mitt, og jeg har ikke peiling på hvor det Det kommer til å bli et ganske stort problem. Jeg skal også... Litt sånn sur, koselig sur. Dette noe Amalie bruker hele tiden når, når hun hopper I tid, for eksempel, som jeg har tatt med. Ikke sant? Kjenner du den? Ja. Amalie, kan du svare? Hva svarer? Trivelig. Den treningen jeg har tatt med, bare fordi vi kan, kanskje vi kan bruke det når vi lager på en måte musikkvideoen. Da. Og så har jeg tatt med introen selvfølgelig, som vi har sett en million ganger. Jeg føler jeg har lyst til å bruke den på en eller annen måte. Men vi skal ikke sette inn det helt ennå. Først nå skal vi lage en eller annen form for synt, som vi skal bearbeide så den passer inn I lydbildet til denne boom-bap-beaten. Så det bare å flekke opp Harmer da. Amalie har noen flunkende vakre øyne som alltid stirrer deg, kjære seer, rett inn I sjelen. Men akkurat I dette øyeblikket så føler jeg Amalie stirrer ut I himmelen og dermed inn I sin egen sjel. Det altså en side av Amalie som jeg hadde lyst til å inkorporere I dette stykket kunst som vi nå sitter her og jobber med. Her hørte jeg et eller annet gøy skje. Der tenker jeg vi Dette må vi på en eller annen måte få til å høres litt, grann, hva skal du kalle det, akustisk ut. Ting skjer. Jeg vet for å være helt ærlig ikke på noen som helst måte hva det jeg driver med her nå. Jeg tror jeg bare må sette meg ned og gni hodet mitt mot skjermen litt, grann, og så ser vi hva vi har om en times tid. Altså, det her blir bare en total fucking clusterfuck, så... Nå har jeg sittet I et par timer og ikke kommet noen vei. Så det her på sett og vis den mest spennende episoden av lyden av foreløpig. Kanskje jeg bare må switche om etter hvert og gjøre noe helt annet. Nå må jeg legge meg I hvert fall. Da det natta, dagen etter. Jeg vet ikke hva jeg driver med I det hele tatt. Men nå har jeg fått slengt sammen en eller annen form for intro, som høres litt ut som et gammelt sample, med mindre ørene mine har... destruert seg selv I den tiden jeg har sittet her og stuka. Nei, jeg vet ikke om det her boom-bap en gang, jeg. Men nå høres det I hvert fall sånn her ut. Unnskyld. Det der vi altså det ikke den samme energien som I farlige låta og varede låta. Men rytmen boom-bap. Melodien koselig. Hva har jeg gjort her da? Jeg husker ikke hva jeg hadde gjort sist, jeg. Hele den intro-melodien her I hvert fall masse forskjellige instrumenter, hvor jeg spiller disse enkle akkordene her. Først den her. Bare for å lage litt støy oppå den hovedakkorden her, som forsterkes av denne her. Som har en bass som du nesten ikke hører. Og så fant jeg dette samplet her liggende I en mappe hos meg. Hvor jeg fant noen toner som jeg tror, selv om denne en annen tonart enn låta, passer inn. Som hører sånn her ut. Ikke noe mer enn det, men det litt sånn, sånn det pleier å være. Sånn lo-fi, boom, bappity, bap, shit. Alt dette går inn I denne mixertracken. Som har isotope vinyl, som gjør en tape-stop her. Der. Her et annet sample som jeg fant grav ned der. Så det rape, unnskyldning og beep-klikk. Og så går det rett inn I dette her, som litt hardere trommer I samme rytme. Her den helt enkle melodien jeg har plottet frem. Jeg måtte finne en koselig melodi et sted, så jeg fant dette somatic samplet her. Samplet jeg tok melodien fra. Høres I hvert fall sånn her ut. Så jeg har tatt en annen toneart. Speeda det opp litt. Og så her. Sånn her høres Amalie-synten ut nå.
Først og fremst så endret jeg en del ting inni Harmer I seg selv, men det da dette lille segmentet her som spiller, tankefulle Amalie spiller. Kompressor og støy. En Echo Boy. Og så noen effekter, noen fuckings effekter. Så foreløpig det lite Amalie. Jeg skal begynne å putte inn Amalie I dette øyeblikk. Det her helt perfekt for intro, fordi det har viftestøy også. Og det perfekt lengde. Det deilig med å ha gjort alt arbeidet her. Nå bare slanger jeg den rett inn her. Putta den inn I den der intro-mess-mixetracken min. Blir Amalie treg på slutten. Ok, det har gått en time. Jeg har ikke drikket opp shaken min enda, fordi jeg ble så opphengt nå. Og nå føler jeg, det som har skjedd nå, grunnen til at jeg elsker å nerde ut sånn som jeg gjør av og til. Jeg vet ikke om det kommer til å være merkebart, men her nå så sier Amalie... Ja, Amalie, kommer du svare? Og så blir denne lyden, sakte men sikkert, tunet ned til nærmeste C. Så blir det til en liten pløkk som spiller I det neste segmentet, og så går det inn et breakdown bygd av den lille lyden til Amalie, denne lyden. Hør på det her, det helt idiotisk. Og så skal vi opp igjen. Så vi tilbake på sample-lyden igjen. Det finner du ikke I en sample-pack, motherfucker. Nå må jeg legge meg. Klokka 5. Hjertelig velkommen til en uke senere. Jeg nå oppe I nord og gjør finishing touches på Amalie-låta. Jeg sitter og lekt meg litt med dette mellom slaga og kost meg. Veldig eksportert alt sammen I WAV-formater, så jeg har det nå her. I ryddig og ordnet forhold. Jeg var veldig, veldig lur. Jeg ringte Kristoffer, min gode rappevenn, også kjent som Lå, og spurte om han ikke hadde lyst til å legge et vers på det. Fordi det jo en hiphop-instrumental, basically. Det sa han ja til. Det helt nydelig. Han kommer med sin kjærlighetserklæring til Amalie Olsen helt på slutten her, som dere ser her. Vi kan høre starten. Kommer du svare? To sek bare. Amalie Olsen. Det blir gøy å høre etterpå om noen sekunder. Og så tenkte jeg på dette tøffe partiet her. Jeg skulle rappe noe sånn helt enkelt nå om hvor tøff Amalie at du ikke skal fucke med henne. Så det det jeg skal gjøre nå. Og så det bare å mikse og eksportere, så skal dere få høre hele driten, ass. Da har vi det. Det bare for meg å slutte å tøffe meg med den maska. Og så skal vi høre hvordan det høres ut. Brosis! Jeg håper Amalie liker det, ass. Jeg ble faktisk veldig fornøyd med det her in the end. Unnskyld. Bare. Amalie Olsen, hun pen, hun søt, hun snill. Hun
gjør som hun vil Jeg bare noe med hun som gjør at jeg nødt til å flørte litt til Jeg bare 24 og tall pluss 6, det ikke så vilt Hun så fin, merker jeg blir så keen Oh shit, glemte hva jeg skulle rap om på tracken Skjenk opp i mer vin Amalie Olsen kan ikke du det, jeg bare lager en liten YouTube-film Hadde vært dritbra Det bare å si fra Vi trenger ikke sitte og spille FIFA Kan bidra Jeg går på sånn der fingermaleskole Jeg kan fingermale noe jeg Ikke noen store greier Prøver bare å fortelle deg at kreativitet bor i meg Hun ikke basic, nei Hun ikke basic Det fjeset der fucking amazing Hun ikke basic, nei Hun ikke basic, nei Jeg tror jeg elsker Håper du likte det. Denne gangen så låta allerede ute på Spotify og alle mulige streamingtjenester, så kjøp den gjerne om du vil støtte meg. Stream den gjerne om du vil støtte meg også. Og så har jeg faktisk også tatt alle stemsa, altså alle delene av låta, og lagt i en fin liten zippa pakke, så dere kan laste ned og høre spor for spor, og gjerne remixe om dere vil. Ok, takk for nå!